landsmøte. Vi tror på hele Norge. Vi i Senterpartiet, vi tror på hele Norge. Og kjære venner, 4 år med sentralisering er nok. Og det er så godt å kjenne fellesskapet, se alle de kjente fjesa, jeg har sett på Facebook alle som kommer, og kjenne varmen. Og det er en sånn enormt privilegium som partileder å få lov til å ønske velkommen til det største ordinære landsmøtet i Senterpartiets historie. Velkommen. Og de siste månedene så har jeg fått reise mye rundt i Norge. Jeg var i Kvænangen i Nord-Troms. Skulle starte en nytt lag. Og når vi hadde det der oppstartsmøtet, så kom det over 60 stykk. Når vi skulle starte helt nytt lokallag. For de var så utrolig opptatt at de skulle ha tjenester nært der de bor. De var så bekymret for at de skulle bli tvangssammenslått med Alta. Eller når vi dro til Kautokeino. For å skulle gjenoppstartet det gamle lokallaget. Og det dukket opp folk som var så bekymret for den sentraliseringen de opplevde, som trua det lokale miljøet og stedet i Kautokeino. Eller når Liv Signe og Marit har vært runde på runde på Andøya, og møtt hundrevis av folk som har vært så bekymret for sitt nærmiljø, for utviklingen i sitt lokalmiljø. Eller når Kjersti Toppe har vært i Kristiansund, eller i Rjukan, og med tusenvis av folk som har vært så bekymret når lokalsykehusene har blitt bygd ned. Eller som jeg selv opplevde foran Stortinget, når flere tusen mennesker sto og ropte «Nå er grensen nådd i rovdyrpolitikken». Det er så mange lokalsamfunn som har blitt oversett, overprøvd og overkjørt av denne regjeringen. Så kjære venner, det er tid for skifte, det er tid for en regjering som tror på hele Norge. Men etter alle de her møtene så føler du også et veldig stort ansvar. For det er veldig mange som forventer mye av oss, som er bekymret. Og politikk er i bunn og grunn verdikamp. Og vi må stå opp for våre verdier, det vi tror på. Og i Senterpartiets Norge så skal vi ha politi på store og små steder rundt omkring i hele landet. I Senterpartiets Norge så skal vi ha matproduksjon fra Finnmark i nord til Agder i sør. I Senterpartiets Norge så skal vi slutte med den tvangstenkingen som dagens regjering driver med overfor kommuner og lokalsamfunn. I Senterpartiets Norge så skal vi sikre det lokale og det nasjonale eierskapet til naturressursene. Og i Senterpartiets Norge så skal Rema-Reitan betale mer skatt og få mindre makt, mens de som jobber på Rena, de skal betale mindre skatt og få mer makt. Men i bunn så skal vi ha en politikk for nærhet. Vi skal ha en politikk der vi ser hele Norge. Og kjære venner, vet dere hva? Sluttdatoen for dagens sentraliseringsregjering, den har vi satt, og den er 11. september, og jeg gleder meg. Jeg må ta litt vann, vet du. Det er så hyggelig folk å se på. Det er noe det hyggelige med partiet den siste tiden. For at i 2014, så var det nesten ingen av oss som trodde at året 2014 skulle bli året vi snudde medlems nedgang til medlems oppgang. Men vi klarte det sammen. Våren 2015 så var det nesten ingen som trodde at vi skulle bli lokalvalgets vinner. Men vi klarte det sammen. Og det fantastiske er at vi har ikke hatt bare vekst i 2014. Vi hadde medlemsvekst i 2015 og vi hadde medlemsvekst i 2016.
Og det som har gledet meg aller mest, at senterungdommen i løpet av noen få år nesten har doblet sitt medlemstall, og at jeg er klart for det. Og at senterungdommen har klart det som vi satte oss som mål. Vi satte oss som mål at vi skulle bli et av Norges tredje største partier. Senterungdommen klarte det i 2015, så gratulerer, kjære senterungdommen, at dere klarte det litt før oss. Og nå i 2017, så har det jo vært veldig hyggelig år. Og så har det kommet hver eneste dag har det kommet litt over 10 nye medlemmer på laget. Hver mandag, hver tirsdag, hver onsdag, hver torsdag, hver dag, litt over 10 nye medlemmer. Så hittil i år så er vi over 1000 flere stykk på dette laget. Det er fantastisk. Jeg skulle gjerne unna flere å stå her. Det er veldig hyggelig faktisk. Det er så mye trivelige ansikter. Og det som er noe av det fine med alle de her nye medlemmene, for jeg har møtt ganske mange nye, og det som har vært felles for offiserene, som jeg har møtt ganske mange av, eller sykepleiere, eller bonden, felles for alle de som har meldt seg inn, det har nesten vært ett ord for alle, det har vært nærhet. Troa på nærhet. Troa på å ta vare på det lokale vettet. Og det har vært en gjennomgangstone i all vår politikk. Og det vi skal huske på til høsten, det er ikke Marit Arnstad alene som skal vinne det valget. Hun skal vinne det sammen med de mange tusen som sto foran Stortinget og ropte «Grensen er nådd» i rovdyrpolitikken. Det er ikke Liv Signe Navarsete alene som skal vinne det valget til høsten. Hun skal vinne det sammen med sikkert de flere tusen som hun har møtt, som har vært opptatt av forsvar og sikkerhet og beredskap rundt omkring i hele landet. Det er ikke Kjersti Toppe alene som skal vinne det her valget. Hun skal gjøre det sammen med alle de som forventer så mye av henne i sykehus- og beredskapsspørsmål. Eller Jenny Klinge alene som skal vinne det valget. Jenny skal vinne sammen med alle de som brenner for å ha et politi i sitt nærmiljø. Og kjære landsmøte, det er ikke jeg som partileder som skal vinne det her valget. Vi skal vinne det sammen som lag. Og Senterpartilaget er sterkere enn på svært, svært lenge. Og hvis vi jobber godt til høsten, så er vi ikke bare et parti, vi er en bevegelse, en folkebevegelse som vinner valg. Men sammen med økt støtte, så kommer en stempling. Og jeg har blitt kalt alt mulig rart. Jeg skal ikke ta hele ordlista, men det er veldig mye forskjellig. Jeg er kynisk, jeg er manipulerende, jeg er grunnleggende ond, nesten får inntrykk noen ganger jeg leser om meg selv. Jeg vet ikke om det sier noe om selvinsikten, men jeg tar det i hvert fall med stor ro. Og grunnen for at jeg tar det med stor ro, er at jeg sier jo bare det jeg tror på. Jeg snakker jo bare om de verdiene jeg mener er rett. Og da får motstanderne kalle meg hva de vil. Og vi som blir på parti også, for et års tid siden, så blir vi kalt bakstreverske. Nei, Senterpartiet, de er så bakstreverske og gammeldags, og har ikke tenkt en ny tanke. Så skjønte våre politiske motstandere at det vet ikke på oss. Så plutselig før jul, så var det som var bakstreversk for et år siden, blitt populisme. Å, nei, de er noen forferdelige populister, de her senterpartistene. Uff, de står opp for nærhet. De står opp for å se hele Norge. De står opp for å lytte på folket. Makan til populisme. Men kjære venner, det er ikke vi som har snudd kappa etter vinden. Det er vinden som har snudd. Men jeg kan bekrefte det. Vi i Senterpartiet, vi var for lokalsykehus på 70-tallet. Vi er for lokalsykehus nå.
Og vi kommer det til å være det om 10 år også. Politi var det samme. Vi var for politi nært folk på 70-tallet. Vi det nå, og vi kommer til å være det på i fremtiden. Vi var mot tvangssammenslåing av kommuner. Vi det nå, og vi kommer til å være det i fremtiden. Og hvis det en overraskelse for noen, så var vi EU-motstandere i 72. Vi var det i 94. Og vi det nå, og vi kommer til å være det i fremtiden. Så kjære Erna Solberg, hvis du sitter og ser på den TV-skjermen akkurat nå. Du kan kalle oss hva du vil. Du kan få dine medspillere til å kalle oss hva vi vil. Vi kommer til å mene det samme. Vi gir oss aldri. Vi tror på nærhet. Vi tror på en politikk som ser hele Norge. Jeg tror jeg må ringe hjem til kona etterpå for å jorda meg litt. Siden når du kommer med, så må du vaske litt gulv. Da kan jeg prøve å jorde litt i innlegg også. Da. La oss tenke oss litt at vi på slutten av livet, og så tenker vi litt tilbake på det. Vi vil da tenke at vi skulle leve et best mulig liv, eller mest mulig effektivt liv. Og jeg sikker på at de aller fleste av oss vi ville sagt at vi ville leve et best mulig liv. Og du ville tenke det også for unga våre og barnebarna våre. Og det som så fantastisk for oss som lever nå, og som for oss som politikere nå, at muligheten for å skape et varmere samfunn har aldri vært større enn akkurat nå. Vi har aldri hatt mer ressurser. Vi har aldri hatt større teknologiske muligheter til å skape et varmere samfunn der alle blir sett. Men så tror jeg hvis mange av oss kjenner litt etter, det det vi i ferd med å gjøre? Jeg har en følelse av at det i ferd med å skape et kaldere samfunn for de som faller litt utenfor. Nå skal jeg ta en typisk eksempel som jeg gjør at jeg kommer til å bli stemplet nå, tror jeg, av noen av våre meningsmotstandere. For jeg var i banken i nærheten av der jeg bor. Jeg hadde rotet bort databrikken, det bør jeg kanskje ikke si høyt, da, men det hadde jeg gjort. Da. Og så skulle jeg inn og få en ny igjen. Og så sto jeg der og ventet i kø. Så så jeg på siden så var det en sånn brukerskranke, der man skulle lære nye brukere å lære nettbank. Og der sto det en dame på sånn rundt 80 år, og feila og feila og feila. Og du så på hele kroppsholdningen at hun krympa og krympa og krympa. Og hun unge konsulenten som hjalp, hun ga opp og hentet en litt eldre medarbeider for å prøve å lære henne nettbank. Og igjen så feila hun og feila hun og feila hun. Og jeg blir så fortvilet når jeg ser det. Hvorfor lager vi sånne system at den gamle damen på 80 år skal tvinges til å lære nettbank? Kunne ikke bare hatt noen sånne små varme ventiler i all den effektiviteten vår? At de som har vært kunde i en bank i 40 år da, skulle fått lov til å betale den regningen og behandle med respekt. Jeg vet det ikke en politisk oppgave, men vi samfunnsledere, og jeg håper så inderlig at når deres, deres kommune som ordfører, eller hvis du sitter i representantskap i en bank, eller du har lokalt ansvar lokalt, så tenk litt selv på morra di, eller på den ufører, den som sliter litt, kan vi lage noen varme ventiler her og der? For vi som samfunn har aldri hatt større mulighet til å gjøre det, og så gjør vi det motsatte. Og det så grunnleggende feil. Og jeg tror nesten alle kjenner igjen noen som har vært i den situasjonen. Eller når jeg selv var på nærbutikken, og så kom det to damer bort til meg, og så sa de at de var så fortvilet. For de fikk ikke lov, de fikk ikke lenger, jeg hadde ikke fått med det, for jeg får alt på data, alt greit. Og det kjempefint. Men de fikk ikke lenger lønnsslippen, eller pensjonsslippen, i postkassa. De måtte inn på en sånn nettgreie som de ikke skjønte. Og så tok jeg opp det med Per Olav Lundteigen, som sitter i salen, som tok det videre og har utfordret statsråden på det. At hvorfor kunne vi ikke lage en liten ordning da? For de få som fortsatt har lyst på å få det her i posten, at de kunne få det her brev i posten. For det ville gå over etter hvert, så ville de fleste ha det på data. Men svaret det var nei. Det er for dyrt. At de få
som har behov for det skal få det I posten. Det har vi ikke råd til. Men at de 50 rikeste I Norge skal få 1 milliard kroner I skattekutt, det har vi råd til. Ja. Og jeg blir så fortvilet over den type tenkning. For at de fleste av oss, vi som her, vi løser alt på en app eller data, eller alt går bra. Men vi må sørge for at når vi får større og større muligheter, så må vi også lage inkluderende systemer for de som faller utenfor. Og det derfor vi også har vært så kritiske til den NAV-reformen som nå kommer, der svaret størst mulig NAV-kontor lenger unna der folk bor. Det greit for meg når jeg søkte ut, når jeg fylte ut penger, søkte av noen fødselspenger. Men det så greit for noen av de nabolagene mitt, som jeg vet har slitt med lese- og skrivevansker, som uføretrygda? Som kanskje nettopp trenger å bli sett for å bli løftet inn I den lokale fabrikken? Som kanskje faktisk trenger å bli vekt om morgenen noen ganger for å komme på den lokale fabrikken og begynne å jobbe? Og det det som så glemt I denne tenkningen til regjeringen, at det bare stordriftsfordeler. Det en del stordriftsfordeler for oss der alt går bra. Men for en del av de som sliter, så det stordriftsulemper. For eksempel I mitt nærmiljø har flere innvandrere som har kommet til Norge. Hva har vært det viktigste noe av den integreringspolitikken? Jeg helt sikker på at det har vært at noen av oss som bor der har sett dem. Sagt hei. Vi har ringt den lokale fabrikken og sagt dette en bra kar. Jeg vet at den sliter litt, men kan du ikke la den prøve å jobbe litt? Og så blir det da arbeidsfolk av det. Men jeg helt sikker på at hadde vedkommende som jeg nå snakker om kommet inn på et stort NAV-kontor, så hadde den følt seg helt umyndiggjort. Så den nærhetstenkningen som vi tror på ikke noe gammeldags. Det vil ikke være gammeldags som menneskelige møter. Så vi må I møte med alle de her teknologiske mulighetene sørge for at vi også lager de inkluderende systemene. Og det en oppgave for oss alle, enten vi rikspolitikere eller lokalpolitikere. Jeg skal ta et eksempel til. Og det noe som passer med sånne eksempler, for da går tida veldig fort. Men det fristende. Den første var her, og alle ser på deg. Og det at jeg var og besøkte min oldefaren til mine, til mine unger. Ikke mine barnebarn, det var å dra litt langt. Det har vært veldig overraskende, hvis jeg sa det. Oldefaren til mine barn, Halvdan Wergeland. Han var 99 år, og hadde blitt syk. Og måtte på sykehjem. Han hadde sittet I formannskap, I kommunestyret, I fylkesting, I menighetsråd, vært rektor på den lokale skolen, en som kjente veldig, veldig mange, og så mange kjente. Han bodde da I det som var gamle Onsøy kommune, ved Fredrikstad. Den ble slått sammen med tvang med Fredrikstad kommune, og Onsøheimen, som han før hadde hatt rett I nabolaget, var ikke der lenger med et tilbud. Så når han ble syk, så var han plassert på andre siden av byen, I det som da var Borge kommune før tvangssammenslåinga. Når han kom dit, og vi besøkte han der, så var det følgende beskjed fra han. Jeg kjenner ingen her, og det ingen som vet hvem jeg Kan dere være så snill og ta meg bort herfra? For jeg føler meg helt fremmedgjort. Og det det som stordriftsfordeler I kommunal sektor. Når regjeringen snakker om stordriftsfordeler I kommunal sektor, så det nettopp det at du kan ta Halvdan ut fra sitt nærmiljø og plassere den på andre siden av byen. Det et framskritt eller det et tilbakeskritt? Jeg helt overbevist om at det et tilbakeskritt. Og når vi ser på resultatene fra kommunereformen I Danmark, det antall byråkrater som har gått mest ned, eller det antall pleiehjem? Det antall pleiehjem som har gått mest ned. Og da lever jeg så inderlig godt med når Jan Tore Sanner beskylder meg for å være bakstreversk og romantiker. For jeg mener det så grunnleggende rett at vi har de her tjenestene som skole, sykehjem, NAV-kontor I nærmiljøet, der folk blir sett og ikke oversett og blir et stort nummer I rekka.
Og så jo, politikk jo litt... Det fint slagord, det ikke? For vi tror på hele Norge. Og vi tror jo på hele Norge også. Men det som så forunderlig i politikken jo det her nytalen du opplever noen ganger. Og nå, med dagens regjering, har det kommet veldig mye sånn nytal og nytt språk som har spredt seg fra regjeringspartiene og gjennom byråkratiet. Jeg vil ta noen eksempler. Massiv nedlegging av lensmannskontor. Hva det? Det nærpolitireform. Direkt og indirekte tvang mot kommunene. Hva det? Det demokratireform. Sentralisering, det nye ord for det, det robusthet. Eller historisk satsing på forsvaret tidenes nedbygging av heimevernet. Effektivisering nedleggelse av lokale tjenester rundt omkring i hele landet, og tidenes oppbygging av byråkrati og konsulentbruk i Oslo. Tvangsreform når det gjelder fylker, kaller de regionreform. Og vi kan sånn le litt av det falske språket vi som sitter her. Men bak all den retorikken så det en enorm sentralisering. At det blir dårligere tjenester lokalt, og at byråkrati og systemene har estus sentralt. Og jeg tror jo at selv i et seminar i Unge Høyre så må det være krevende retorikken til regjeringen når de sier at vi skal sentralisere for å skape mer robusthet for å motvirke sentralisering. Det jo logikken til regjeringen. Vi sentraliserer for å skape robusthet for å motvirke sentralisering. Jeg tror selv ikke Unge Høyre tror på det. For det sentralisering avler sentralisering. Og det som så ille at systemene bare vokser og vokser, og enkeltmenneskene blir mindre i de store systemene. Og så synes vi at noe av kritikken vår mot regjeringen den der deltenkningen. For eksempel Rjukan, for å ta et eksempel jeg snakket om før også. Når du fjerner sykehustilbudet i Rjukan, en ting at du fjerner det helsetilbudet, men du gjør også arbeidsmarkedet smalere. Og det det veldig mange lokalsamfunn har opplevd. Når du mister skattekontoret, når du mister politi, sykehus eller andre tjenester, så blir arbeidsmarkedet smalere. Og i neste omgang så blir det vanskeligere også for fabrikken å rekruttere folk. Fordi at det ikke arbeidsplass til begge to. Og politikk handler om helhet, ikke del. Og det en deltenkning av vi må til livs. Og jeg vil ta et eksempel til, som en måte, for til sjuende og sist bak all retorikken, så det jo et konkret politikk som teller. Jeg snakket med ordføreren på Kongsberg for en ukes tid siden, og der var da et av, fra et veldig godt parti, Senterparti-ordfører, bare for å ha sagt det. Og der var da problemstillingen som hun tok opp med meg. Jo, det var at det på Kongsberg var en for liten by til å ha egen passkontor. Så der skulle man ikke lenger få skrevet ut pass, for det kan man gjøre i Drammen. Det, hvis du tenker sånn politifaglig, så det sikkert riktig at den passkontoret Drammen har kapasitet til å skrive ut et par tusen pass til i året. Men det god samfunnsøkonomi? At alle de som bor i Kongsberg og området skal kanskje ta seg fri en halv dag fra jobb for å få seg et pass i Drammen? Jeg mener det så grunnleggende feil, og det der vi må tørre å gå motsatt vei og tenke, hva samfunnskonsekvensen av all den sentraliseringen? Det nettopp at sentralisering avler sentralisering for at det blir dårligere bomiljøer og dyrere for de som bor der. Jeg kan ta et annet eksempel, for jeg ser på varerføren i Notodden. Jeg sitter i salen. Og det jo at i siste året så var det en sånn dramatisk hendelse med et drap på et byggemarked. Forferdelig ille. Hvem var det som kom først dit og anholdt gjerningsmannen? Var det lokale, lite robuste brannvesenet? Eller var det stadig mer robuste politiet? Det var det lokale, lite robuste brannvesenet som kom først. Og så det den veien vi går videre, at vi skal sentralisere mer og mer, når vi ser at det som faktisk fungerer i det lokale beredskapen er det som nært. Så vi må bare tørre å stå opp for våre holdninger. Og si at det som fungerer faktisk ikke gammeldags, det ganske fremtidsrettet. Og bare være tydelig på det. Akkurat som Liv Signe Navarsete har vært i heimevernsdiskusjonen. For hva svaret der? Den helt den samme som på politiet.
Selv med alle de varsellampene som nå lyser, med den diskusjonen som man har hatt i kontrollkomiteen, så er svaret til regjeringen at vi skal bygge heimevernet ned. Vi skal bygge den lokale tilstedeværelsen ned. Og kjære venner, hvis vi kommer i regjering, så skal vi bygge den lokale beredskapen opp. Det skal ikke bli færre HV-soldater, det skal bli flere HV-soldater, og det skal være et HV som dekker hele landet. Kjære landsmøte, jeg må dessverre så må jeg snakke litt om situasjonen i denne uka her som har vært i London. Og jeg må si dessverre fordi at det er nesten sånn vi ikke husker det lenger, selv om det skjedde på onsdagen. For vi begynner å bli vant til den type terror. Men det er et angrep på oss alle, og på de grunnverdiene vi bygger våre vestlige demokratier på. Det åpne, liberale, frie samfunnet. Så vi må forsvare med all vår kraft, både med ord og gjerning. Men det vi ser, vi opplevde jo terror i Norge også. Den høyreekstreme terroren, han angrep regjeringskvartalet, symbolet for makt, nasjonal styring. Han angrep ungdomsleiren, noe av det flotteste symbolet for politikk, meningsutveksling og ungdomlig glede. Når vi har sett den terror vi har sett i Europa, så har det vært å angripe det frie liv på konserter i Paris. Det har vært å angripe folk som koser seg på strandpromenaden i Nice, som lever det gode, frie liv som vi er så glad i. Det liberale demokratiene som vi er en del av. Og nå sist, men ikke minst, når vi så det angrepet nå på kanskje det fremste symbolet på vestlig demokrati, eller europeisk demokrati, parlamentet i London. Og det gjør egentlig veldig sterkt inntrykk, hvert enkelt sånt angrep. Og det som vi må klare i møte med det her, det ene er at vi skal ha sånne møter som det her, helt åpent, fritt, ha diskusjoner, ha ungdomsleire, gå på konserter, kose oss, kjempe for likestilling, det mangfoldige samfunnet, stå for alle de her grunnverdiene som vi tror på, at et land med mangfold er et bra land. Det er den ene siden, men så kan vi heller ikke være naive i møte med det. Og jeg tror det kommer til å bli en krevende oppgave for Stortinget og for enhver regjering fremover, er hvordan vi skal styrke beredskapen. Styrke mulighetene for politiet til å forebygge terror, styrke også objektsikring for heimevernet, og at vi må ha også en god debatt om hvor er det grensen skal gå for politiets virkemidler. Det der kommer til å bli kjempevanskelig. For vi må sørge for at politiet har gode verktøy, samtidig at vi ikke utfordrer alt for mye av de grunnverdiene vi har bygd vårt samfunn på, at vi skal ha et samfunn der som er fritt og fritt for overvåkning. Men kjære venner, hvis vi får regjeringsmakt i høsten, så kommer det her til å bli et av de mest krevende oppgavene vi har. Og et hvert lands regjering, et hvert lands storting, sin primære oppgave er å sikre innbyggernes sikkerhet. Og det er også vår oppgave, og vi må gå også inn i den nye stortingsperioden, dessverre med det samme bakteppet som vi gikk inn i forrige stortingsperiode. Da var det terror hjemme, nå er det terror ute, men det kan også ramme oss. Og så har jeg lyst på å holde meg litt til i London. For dette London er jo en helt fantastisk by. Og i fjor så var det en enorm valgkamp i den byen. Jeg fikk lov til å være der også under valgkampen. Og der brukte man nettopp den demokratiske friheten vi er så glad i Storbritannia. Man hadde en sterk valgkamp med sterke meningsytringer. Noen ukloke ord ble sagt, mange kloke ord ble sagt, men det var en meningsbrytning. Og til slutt så gikk folket og stemte. Og da skjønner dere sikkert hva jeg snakker om. Og det ble et flertall for at Storbritannia skulle gjøre det samme som det vi gjorde i 1994. At vi skulle kunne styre vi i 1994 og 72. Vi kjempet for at det var norske politikere som skulle stille til ansvar.
Det samme ønsket det britiske folk i fjor. I etterkant av det, brexit, så har vi prøvd å bli stigmatisert, også fordi at vi var glade. Vi var veldig tydelige på hele tiden at her det britiske folk som skal bestemme, for det dem som er suverene i sitt land. Men likevel så var det noen som tørte å smile litt når brexit var et faktum. Og så har vi prøvd å bli stigmatisert at det noe skummelt. Men vår nasjonalstatstenkning ikke skummel. Den norske nasjonalstatstenkningen og vår nasjonalstatstenkning, den et inkluderende prosjekt. Det den svakeste svern, der vi løfter hverandre. Vår tro på nasjonalstaten at når det skjer en ulykke, for eksempel i Hasvik, da, som nesten så langt kommer nord i Norge, så blir vi engasjert selv om vi bor i Stange. Og her må vi sette inn tiltak så vi får løftet hverandre, for vi føler fellesskapet. Og det at det en god ramme for fellesskap. Ikke et ekskluderende fellesskap, men et inkluderende fellesskap, der vi ser hverandre. Nå tar jeg en liten avsporing, for jeg så bredt smil fra Hasvik på bakerste benk. Og ved den målingen vi så nå i Finnmark siste uka, så du vel snart kollega, Geir. Jeg gleder meg til å få deg på Stortinget. Og så den andre dimensjonen. Dette blir kanskje litt sånn statsvitenskapelig det jeg kommer inn på nå. Men det jo tanken om hvem det som skal ha makta i et land. Og alle de vestlige demokratiene har jo i utgangspunktet bygd på folkesuverenitet. Det vil si at det folket som gir oss makt i 4 år, og hvis vi ikke gjør en god jobb, så kan folket ta fra oss makten igjen. Et veldig godt prinsipp. Før folkesuvereniteten så var det fyrstesuvereniteten. At det var en fyrste som måtte ga makt til enkeltpersoner. Jeg tror det veldig få som synes at det var en bedre idé enn folkesuverenitet. Vår kritikk mot EU-systemet, mot TTIP-avtaler, det nettopp at den utfordrer grunntenkningen i folkesuverenitetstenkningen. At du flytter makt fra Stortinget i Norge, eller det britiske parlamentet, over i store byråkratier som du ikke kan stille til ansvar. Og at i en del saker så får du nesten en slags byråkratisuverenitet. At det norske storting og regjering må spørre, ja, det byråkrati i Brussel, hva det vi egentlig kan gjøre? Og det jo ikke det som den vestlige demokratiets grunntanke, at vi skal spørre et eller annet fremmed byråkrati. Det jo at vi skal spørre folket hva vi skal gjøre. Og når det gjelder rovdyrpolitikken, det jo en veldig lang sprang, merker jeg, men jeg klarer ikke å la være allikevel. Rovdyrpolitikken som vi hadde nå hatt før, ja, noen av dere sikkert hørt om den diskusjonen om ulv, tenker jeg. Skjedde et eller annet her. Men det som det interessante med den, for det handler om mye mer enn diskusjon om ulv. Det handler om maktfordeling. Hvem det som skal styre? Fordi der hadde du da en diskusjon. Det var et bredt stortingsflertall som da ønsket færre ulv enn det regjeringen ville ha. Vi ønsket enda litt færre, men det var et bredt forlik som ønsket færre ulv. Så det da regionale rovviltnemnder som folkevalgt oppnevnt, som da oppfyller Stortingets vedtak. Og siste dagen før jul, så dukker da Vidar Helgesen opp. Høyre statsråden, og sier, nei, det går ikke allikevel. Det Stortinget mente i vår, det ikke mulig å gjennomføre. Jeg vet at det kanskje kan være å dra det litt langt, men du kan få følelsen at det blir en slags sånn byråkratisuverenitet. At man overprøver Stortinget, fordi at byråkratiet har redefinert noen tolkninger, som gjør at det umulig å gjennomføre Stortingets vedtak. Og det derfor det så viktig, det jo selvfølgelig viktig på grunn av selve konflikten og hjelpe de som står i det, men det også utrolig viktig at vi følger den saken helt ut, så man får den riktige maktfordelingen. For det deg og meg da, nå sier jeg til deg og Marit som stortingsrepresentant, vi kan kastes i valg, mens de som sitter i embedsverket, de kan ikke kastes i valg. Og det sånn at for viktige politiske saker, så må vi som et folkestyreparti alltid ha som grunntenkning, at det politikere som skal stilles til ansvar. Var det mulig å skjønne den overgangen? Ja. Marit Arnstad er så reus nå, så nikker. Det bra, vi har et reus lag. Jeg skjønner den så godt selv, men ikke alltid det du skjønner godt selv like lett ute. Men vår tankegang om nasjonalstaten,
Vår glede over brexit, det handler jo om en tanke om hvem det som skal makta i et samfunn. Og vi tror at den beste ideen at det deg og meg som kan stille, som kan stemme, som skal ha makta. Jeg helt sikker på at den tåler alle mulige tester. Så skal jeg ta litt mer om statsministeren, Erna Solberg. For hvis du har sett henne den siste tida, når du har snakket etter oljekrisa i Norge, så det en ting hun har brukt mye tid på. Det den norske krona. Hun har vært så glad for at vi har krone, og at valutaen har svekket seg, som gjør at norsk industri har bedre konkurransekraft. Og kjære Erna, det godt at det lov å skifte mening, for du var den fremste talskvinnen for at vi skulle innføre euroen. Selv i 2005-2006 så skrev du tunge lesebrev om at Norge burde fått euro som valuta, at vi burde kaste krona. Men den historien vi har sett de siste par årene har vist hvor klokt det for Norge at vi har egen valuta. Og hvor klokt det for Norge at det folket som bestemmer. Og så det en ting til. Og det igjen så kom jeg innom regjeringen. Fordi, og Vidar Helgesen. For han var Norges første og tredje siste EU-minister. Fordi, har dere skjønt det, ja? Fordi at når Erna Solberg-gjengen kom inn i regjeringskontorene, så skulle de da opprette en egen EU-minister. Men den ministeren har opptrådt mer som EUs minister i Norge enn Norges minister til EU. Og hvis vi kommer i regjering, så skal ikke vi ha en egen minister som reiser ned til Brussel og sier unnskyld, for at den andre statsråder eller den regjeringen for eksempel vi var en del av, sto for norske interesser og norsk næringsmiddelindustri. Den type ordninger trenger vi ikke. Så vi kommer til å avskaffe EU-ministeren fra i oktober. Og vi kommer igjen til å styrke utenriksministerrollen. For vi i Norge trenger en sterk utenriksminister som tør å stå opp for norske interesser og tør å tale Norges sak. Og derfor så må vi ha en utenriksminister som ansvarer for hele porteføljen, ikke sånn som det nå, at den bare har det for deler. Og så mener jeg en ting til, at et ansvarsområde, bistandspolitikken, mener jeg veldig viktig at man lykkes med. For det store offentlige penger vi bruker på bistand. Og derfor så må vi ha en egen statsråd, en egen utviklings- og bistandsminister, som har et aktiv politikk på området, som ser hvordan vi bruker de noen av 30 milliardene reelt sett på en best mulig måte til å redusere fattigdom, bygge matsikkerhet, bygge nye samfunn. Så vi skal også igjen ha en egen utviklings- og bistandsminister. Så med Senterpartiet regjering, så skal vi ikke ha en minister som bare tenker på Brussel, vi skal ha en minister som tenker på hele verden. Ja. Og så skal jeg her, nå får vi til å få kjeften å komme hjem. Det er en sånn negativ effekt når du er partileder. Vi er så grunnleggende glad i mat. Og så reiser jeg jo hele Norge rundt. Og så får jeg jo smak på all den fantastiske maten. Og så har jeg jo lært at det er høflig og uhøflig å kaste mat. Så jeg må jo spise opp nå. Og så den så god. Og det er jo nå det mest fantastiske ved landet vårt. Egentlig ved hvert land. Det er det som smaker seg gjennom landet. Fra Finnmarksvidda. Hvis du kan spise rein. Et fantastisk naturprodukt. Eller hvis du reiser ned til å besøke for eksempel Odd Roger på Andøya, og du får de rike fiskeproduktene, som det også er veldig mye smør som du har mulighet til å helle over på,
Det jo bare helt strålende. Eller hvis vi har sånn morell-bonanza i Sogn og Fjordane, eller i Lærdal, og vi sitter og koser oss med smaken av sommer, eller hvis jeg drar videre da, til Hardanger, og du får nypresset eplesaft med alle mulige andre smaker rundt. Det jo så fantastisk hvis du reiser rundt i Norge og smaker deg gjennom landet. Da blir du litt mer tungvekter av det, men det en veldig god opplevelse. Og det som så fint med den norske matmodellen, jo det at vi har matproduksjon faktisk. Vi har verdens mest arktiske landbruk, fra Finnmark i nord til Agder i sør. Og vi har et småskala landbruk. I tillegg til at det gir oss unike smaker og unike opplevelser, så har det gitt oss nå verdens mest rene matproduksjon. For eksempel at vi et av de landene i verden som bruker minst antibiotika. Det jo et kjempefordel for Norge at vi har klart det. Og det som utfordrer oss nå jo at regjeringens politikk har jo som mål at vi skal gå motsatt vei. At den skal ha mer konsentrasjon av matproduksjonen. Mer konsentrasjon av dyr, som vi vet gjør at man får mer smittepress. Så det en gammeldags måte å tenke på, som regjeringen tenker på. For det stordrift ikke svaret på de utfordringer vi står overfor i matproduksjonen. Svaret på de utfordringer vi står overfor i matproduksjonen å ha en mangfoldig matproduksjon. En matproduksjon som trygg, som ren, der vi bruker lite sprøytemidler og der vi bruker lite antibiotika. Den matproduksjonen har vi i Norge, og vi må forsterke den, ikke svekke den, sånn som regjeringen nå prøver å gjøre. Og så må vi i matpolitikken få inn en beredskapstenkning også der. For blir det uro rundt mat, så blir det uro rundt alt. Og i Norge har vi vært så historieløse at vi har avskaffet alt nesten som har med beredskap og mat å gjøre. Og hvis vi kommer i regjering til høsten, så skal jeg love dere en ting. Da skal vi gjeninnføre matberedskap, vi skal gjeninnføre matkornlagring i Norge. For vi skal alltid lære av historien. Og så skal vi si ja til matjord. På kort sikt så nesten det aldri lønnsomt. Det alltid lurer å bygge en IKEA, for eksempel i Vestby, på 50 dekar jord, for det mer penger her og nå. Men hvis vi først har bygd det ned, så har vi sørget for at den får 50 000 mindre brød hvert eneste år til all evighet. Jeg mener det veldig klokt at vi tar vare på den ressursen for framtidige generasjoner. Og til dere som uenige, kan jeg si, det vil aldri gå av moten å spise mat. Og vi skal, hvis vi kommer i regjering, få et nytt opptrappingsvedtak for landbruket. Fordi vi skal øke norsk matproduksjon, ikke redusere den. Jeg skal snart snakke om et nytt tema jeg veldig engasjert i. Det så hyggelig å stå her. Og det hvem det som skal eie Norge? For det har blitt en ny stor debatt i denne stortingsperioden. Det sånn at vi synes det lurt at norsk jord, norsk skog, skal kunne eies i større grad av kinesiske fond, amerikanske kapitalinteresser, eller synes vi det ikke? I min egen hjemkommune Stange så det kinesiske interesser som prøver å kjøpe det. For de tror at det en fremtidsrettet klok investering. Men takket være konsesjonslov og andre begrensninger, så har det blitt veldig, veldig vanskelig. Jeg mener at det blir en selvfølge at det vi som bor i Norge, som skal eie jorda, skogen, vannkraften, olje- og gassressursene, og at det har vært en veldig fremtidsrettet politikk, de som sikret konsesjonslovene for ca. 100 år siden, de som har hatt en aktiv ressursforvaltning. Og vi må være så tydelige i den kampen at det klokt å ta vare på de mest grunnleggende verdiene i samfunnet, nettopp verdien av å eie egen ressurser og egen natur. Og det utfordrer regjeringen på mange områder. Punkt 1 så var det at de skulle fjerne hele konsesjonsloven. Ingen reguleringer i det hele tatt. Det fullstendig historieløst. Heldigvis har det stoppet litt opp, takket være motstanden, men den kampen der hver eneste dag.
Punkt 2, så for eksempel når Statkraft plutselig fant på at de skulle selge all småkrafta si, så sa regjeringen, vær så god. Så ble det solgt ut av landet. Det klokt? Trenger Norge som land mer kapital? Det det vi har fattigdom på? For det som kommer til å skje jo at naturinngrepene blir jo igjen i Norge, mens overskuddet flytter vi ut av landet. Det en utrolig kortsiktig måte å tenke på, som regjeringen har gjort når det gjelder Statkraft. Og vi kan jo ikke bli sånn at vi, som de rikeste politikerne noensinne, takket være at politikere før oss har sørget for eierskap og videreutvikling av naturressursene, så har vi blitt steinrike. Vi kjøper kjøpesenter rundt omkring i hele verden, vi kjøper skyskraper, vi kjøper handlegater. Vi som så rike, takket være at vi eier naturressursene, skal selge naturressursene for å kjøpe flere handlegater. Det en helt ulogisk politikk. Og hvis vi kommer i regjering, skal vi gå motsatt vei. Jeg mener vi også må tenke nytt rundt småkraft, at vi bør innføre en statlig forkjøpsrett hvis man ser at småkraft på vei ut av landet. Vi kan ikke sitte stille og se på at det skjer. For vi skylder kommende generasjoner, det generasjonene før ga oss, nettopp kontroll på egne ressurser. Og vi skal sikre konsesjonsloven, og vi skal bruke kapital til å sikre eierskap i viktige nasjonale selskap. Og jeg helt overbevist om at det viktig, og enda viktigere å eie fremover, når teknologien gjør at arbeidskraftsdelen blir mindre og mindre vesentlig. Da det den som sitter med ressursene som har kontrollen. Så kjære venner, med Senterpartiet i regjering skal ikke Norge selges bit for bit. Vi har vært på en spennende reise sammen de siste årene. Vi har blitt flere på laget. Vi har fått flere medlemmer. Vi har fått flere lokallag. Vi har fått mange flere ungdommer. Vi har fått mange flere ordførere, fylkestingsrepresentanter, kommunestyrerepresentanter. Vi har rett og slett blitt et mye sterkere lag. Og som jeg sa i starten av talen, det så mange som forventer mye av oss. Og vi opplever at det så mange som nå støtter opp oss, og at vi har en vind i ryggen. Og hvis vi på det beste, så skal vi bli en bevegelse. En befolkebevegelse som vinner valg. Men hvorfor skal vi vinne det valget? Jo, vi skal vinne det valget, for vi skal gi landet en ny regjering. En regjering som tror på mindre forskjeller mellom folk. Remareitene skal betale mer skatt, ikke mindre skatt. En regjering som tror på den lokale beredskapen, der vi skal bygge opp heimevernet, ikke ned. En regjering som tror på en norsk matproduksjon, fra Agder i sør til Finnmark i nord til den innerste Vestlandsfjord. En regjering som ser at det stordriftsulemper, når man bare skal gjøre NAV-kontorene større og større, og at enkeltindividene blir mindre og mindre. En regjering som skal verdsette det praktiske arbeidet til skoleeleven, og ikke bare ha en eneste testfokus. En regjering som skal stoppe den tvangstenkingen som nå rir kommunaldepartementet, der kommuner skal tvinges til å gjøre ting de egentlig ikke enige i. En regjering som skal bygge ut bredbånd i hele landet, ikke bare deler av landet som dagens politikk. En regjering som skal bygge opp den lokale beredskapen i sykehussektoren og helsesektoren, ikke bygge ned. Og en regjering som skjønner når flere tusen mennesker roper at grensen nådd i rovdyrpolitikken, at han bør ta folk som kjenner problemer på alvor. Den regjeringen skal vi gi Norge. Og sammen vi en kjempekraft. Jobber vi som lag? Står vi på? Vi frimodige? Så jeg helt sikker på at neste gang vi møtes, så har vi en regjering som tror på hele Norge.
Takk.